Så bra. Hei. Hyggelig. Anders Myklebust, pastor her I kirka, sammen med Eirik. Og skal få lov til å dele litt om dette tema. Jeg synes det et... Jeg er veldig enig med Hilde at det et veldig spennende tema. Det også et tema som samler generasjonene, for det handler om et bærekraftig etterfølgelse, handler om hvordan man kan stå I dette over tid. Og da sitter det mange her I salen som kan lære oss yngre hvordan løpe en maraton og ikke en sprint I møte med etterfølgelse av Jesus. Hvordan kan vi brenne uten å bli utbrent? Hvordan kan vi stå I dette? Og så det også et tema som sårbart å snakke om. For vi sitter her med forskjellige erfaringer. Bærekraftig. Kanskje sitter du her og ikke makter å bære. Så her, dette et tema som kan være utfordrende å snakke om. Jeg håper at dette blir et tema som, eller en tale som treffer deg, og som vi alle kan på en måte samle oss om og ønske å vokse I. Vi skal lese fra versene I Matteus kapittel 11, vers 28-30. De skal også komme opp på skjerm, tror jeg. Kom til meg, alle dere som strever og bærer tunge byrder, og jeg vil gi dere hvile. Ta mitt åk på dere og lær av meg, for jeg mild og ydmyk av hjerte. Så skal dere finne hvile for deres sjel. For mitt åk godt, og min byrde lett. Litt av hva som var situasjonen når Jesus sa disse ordene, handlet kanskje om jødene som strevde under en byrde av religiøse forventninger, forpliktelser, som de skriftlærende la på dem. Og på mange måter så kan det fort bli sånn I en menighet at det blir mye plikter og ting som legges på oss, som vi legger på hverandre. Jesus sin byrde lett å bære. Men hvorfor det så slitsomt da? kan du kanskje spørre? Ta mitt åk på dere og lære av meg. Det handler om å ta, dere så det bildet av dette åket, eller denne som man bærer med. Og det jo på en måte Jesus som skal være dette åket for oss, som skal hjelpe oss å bære tungt, hvor det lettere å bære tungt. Men også så jo det, et sånt åk med på å skape balanse. Det lettere å balansere byrden. Og dette jo et godt bilde på hva Gud ønsker for våre liv, at vi skal få kunne bære tungt, eller bære det vi bærer. Og Jesus sier at vi skal ta hans åk på oss. Kanskje betyr det noe av det på en måte, at Jesus sitt åk på våre skuldre handler om å ta Jesus på oss. At det Jesus som bærer. Og hvordan får vi til dette I praksis? Jeg vet ikke hvilke erfaringer du har rundt det her, om det med å bære byrder. I kristen tjeneste, I jobb, I relasjoner, kanskje du sliten av det. Kanskje sitter du her og kjenner på utbrenthet eller sykdom. Eller kanskje har du det helt greit. Vi har alle forskjellige erfaringer, og noen ganger så det tungt å bære. Jeg har tenkt mye på det med
Vi snakker mye om det å gå i Guds kraft. Og så kan vi snakke om det med å gå i egen kraft. Hvordan i huleste kan vi skille på de to? Altså, når det vi går i Guds kraft, og når det vi ikke gjør det? Jeg tenker at det at man kan snakke om to forskjellige typer byrder. Den ene byrden byrder som kanskje man kan si at koblet til ditt kall, eller det Gud har lagt ned i deg. For noen av oss vi veldig opptatt av hva vårt kall mens andre kanskje ikke har så veldig kontakt med det. Men det på en måte en byrde som Gud har gitt oss, for vi ment til å bære det. Det kan handle om ditt hjerte for mennesker, for nasjoner, for folkeslag, eller kanskje en tjeneste som du kjenner, det skal jeg stå i. Godt eksempel for min del at jeg veldig glad i å snakke med mennesker. Jeg veldig glad i å lytte til mennesker, og noe av det beste jeg vet sånne gode samtaler. Jeg har akkurat vært på en ukes pastorkurs med sjelesorgkurs. Så nå jeg ganske sliten egentlig. Det var veldig intenst. Men jeg elsker egentlig å sitte i den samtalen og høre hva Gud har gjort i menneskers liv, høre hvilke prosesser de går. Så jeg kan for eksempel sitte på kontoret her borte og sitte med administrasjon og kjenne at jeg dør innvendig. Kommer det noen inn og så liksom, jeg lurer på om jeg kan tatt en prat. Ja, det greit. Kommer jeg til å ta en prat. Så jeg elsker liksom den praten da. Så jeg kan ha samtale hele dagen og komme hjem og full av energi. Men kontordag så det litt mer som skal til da for å ikke slenge meg på sofaen. Så vi forskjellig skrudd sammen og forskjellige ting. Og jeg tror at det handler litt om på en måte, hva Gud har lagt ned i oss. Og der det en byrde som vi ment til å bære. Det Guds byrde som han legger på oss. Det ikke en byrde som negativ, det en byrde vi kalt til å bære. Og så har du den andre byrden, type byrden, og det kanskje den du selv legger på deg, eller mennesker legger på deg. Kanskje opplevelse av kirka som legger den på deg. Det kan hende at du har forskjellige erfaringer med det, men det kan fort bli en sånn byrde som gjøres utifra dårlig samvittighet. Og vi føler at vi burde gjøre ting. Det flere som har snakket om dette, denne buddhismen, som de har kalt det. At det med alt det vi burde gjøre. Jeg tror det en slik byrde som spiser oss opp. Men å bære en byrde som Gud har lagt på oss, jeg tror det kanskje noe der da, i forhold til det med å leve i Guds kraft. Og så er det jo da et spørsmål, hva det Gud har lagt på meg til å bære? Og det jo en prosess som sunn å ta. For det handler om kallet ditt, det handler om hva Gud kaller deg til. Jeg tenker ofte på når Jesus gikk på jorda. Altså Jesus som en del av treenigheten. Jesus var jo Gud. Det vil si han så alle behov. Han så alt som måtte gjøres. Det må ha vært, altså tenk å være på en måte en del av guddommen og komme på jorda. Det må være ekstremt mange ting som ikke på plass. Og det jo flere tilfeller når Jesus helbreder mennesker, så kan han høre tankene til de skriftlærde. Hvis Jesus gikk rundt og hørte hva alle tenkte der han gikk, så må det ha vært mye groms å ta tak i. Mye rart folk tenkte, og mye ondskap folk tenkte. Så det må ha vært ekstremt mye behov å ta tak i. Men for meg så virker det som Jesus hadde en tydelig plan. Altså han snakker om at han gjør det Faderen ba han om å gjøre. Altså han fylte helt sikkert ikke alle behov. Han hadde et kall, han hadde en plan, et konkret vei på den tiden han skulle være der på jorda. Jesus fylte ikke alle behov.
da det ikke sikkert du heller skal gjøre det. Han var konkret. Han gjorde det han var kalt til. Og det noe vi også trenger å ta tak i. Og det gjelder kanskje spesielt da, mennesker som som litt sånn som meg, ja-mennesker. Og lære å si nei til noen ting. Lære å si nei til noe viktig for å gjøre det viktigste. For det jo ikke sånn at vi sier ja til ting som vi ikke bryr oss om. Eller ja til ting som på en måte ikke viktig. Det mye som kan være viktig. Men så det landskap å på en måte prioritere. Hilde var innom rytmen vi har snakket om tidligere. Og rytme utrolig viktig i forhold til å sette noen retninger for livet vårt. Snakke om rytmer som skaper luft i hverdagen, slik at vi kan finne hvile. En rytme som kan skape tilbedelse, der vi bruker tid med Gud, som er en stor, viktig del av hverdagen. En rytme som skaper hvile, der vi får litt pusterom. Og rytme som skaper rom for lek, eller aktivitet, vennskap, gjøre noe der vi kan koble godt av de tingene som opptar oss. Vi trenger den rytmen. Spesielt igjen til disse ja-menneskene, så trenger vi å sette en rytme vi kan følge. Ellers så blir din evne til å si ja til ting som legger premisser for arbeidsmengde, for travelhet. Og dette ting jeg har masse erfaring på å jobbe med hele tiden. Eirik, pastor, han har tatt staben gjennom en prosess i forhold til hvordan ser din rytme ut. Og det har vært veldig lærerikt for min del, og jeg har jobbet mye med det. Og litt av det jeg har jobbet med i eget liv i forhold til min rytme, det at jeg har ekstremt mye energi. Jeg har veldig mye energi, og hvis det ikke skjer noe hele tiden, så begynner jeg å kjede meg. Ja, du tenker det. Jeg har sikkert ADHD. Jeg har det sikkert. Hvem vet? Jeg vet. men jeg, ja, så det mye energi, og det mye ting, og liksom, det må helst gå sånn, og så når det ikke går sånn, så blir det sånn, hva skal jeg finne på nå? Liksom. Så min utfordring altså, det vanskeligste for meg er jo å hvile, og som hvilemann. Det så kjedelig. Så på en måte, det ting jeg har jobbet mye med. Da. Og så har jeg alltid sagt at det så vanskelig å på en måte bremse ned, fordi når jeg kommer på slutten av kvelden, så har jeg fortsatt mye energi igjen som jeg ikke har fått brukt. Men så slo det meg at jeg trenger jo ikke bruke det. Det har liksom gått opp for meg at å ha mye energi trenger jo ikke bety at energien må brukes opp. Jeg kan jo legge meg med energi, og så klarer jeg likevel å finne roen. Så det har vært en sånn prosess for min del. Sitter det sikkert og smiler godt, fordi sånn har ikke du det. Men i hvert fall, det har vært en prosess for min del, og en av de tingene som jeg måtte ta tak i for å skape en god rytme i mitt liv, er skjerm. Og det har vært en stor greie for min del å måtte jobbe med. Jeg har tatt noen grep som har blitt så utrolig bra for min del, og har hjulpet meg utrolig mye. En av de tingene at jeg har bestemt meg for at jeg skal kun se serier en kveld i uka. Ler du kanskje, for du kanskje ikke så opptatt av serier. Men jeg har liksom, jeg er veldig glad i serier da, og ser på serier. Så jeg har liksom bestemt meg for å kun en gang i uka, da, og det torsdag da. Da ser jeg serier. Gleder meg hele uka. Nei. Og så bestemte jeg meg for at, sånn helt ærlig, så bestemte jeg meg for Netflix, den sletter jeg, det abonnementet slutter jeg, for der det så mye dritt. Der det så mye som tar meg inn i ting som jeg ikke trenger å se.
synd for familien da, som hadde lyst til å se på Netflix, så nå slettet vi det opp mange. Så, men det har vært veldig bra for meg. Men kanskje det som har vært viktigst for meg, som har hjulpet meg veldig mye i min rytme, det er å, når jeg kommer hjem fra jobb, så setter jeg telefonen i ikke forstyrr, og så tar jeg telefonen ut av lomma, og så legger jeg den et annet sted. Det har vært fantastisk. Det gjør jo at ungene mine, når de treffer meg nå, så sitter jeg ikke sånn. Ja. Så jeg er til stede. Og det høres kanskje banalt ut, men det har vært et problem for meg, at telefonen tar alt for mye plass. For der har jeg alt. Jeg trenger å følge med på alt fra jobb til fotball. Og den har vært, det har vært så god. Og det betyr ikke at jeg ikke er tilgjengelig, for jeg kan gå og titte på den, men da, og er det noen ubesvarte andre opp, så kan jeg ringe. Men da er det jeg som oppsøker telefonen, ikke telefonen som oppsøker meg. Og det har vært veldig sunt for meg. Grunnen til at jeg nevner disse tingene her er egentlig bare fordi jeg tror det er viktig at vi hver enkelt en tar litt tak i å ha en god rytme. En rytme som skaper det rommet. Skaper de begrensningene. Og nå det en ting jeg har tenkt mye på. Kommer begrensningene, altså på en måte grenser og begrensninger, kommer det av skaperverket eller kommer det av syndefallet? Mange ganger så tror jeg vi tenker at det kommer av syndefallet, at når vi blir slitne, og at når liksom ikke rekker alt, altså det skulle vært flere timer i et døgn, og så, det er akkurat som vi tenker av og til at det er nesten som om det, at det kommer fra syndefallet, at det skulle ikke vært sånn. Men Gud har skapt begrensninger. Gud har skapt grenser i livene våre. I 1. Mosebok, kapittel 1, vers 1-7, så kan vi lese om skapelsen hvor han skilte lyset fra mørket, skilte dag fra natt. Han skilte, altså på en måte skilte himmel og jord, skapte disse avgrensningene. Og i Edens hage så fikk de beskjed om trær de kunne spise, og trær de ikke skulle spise. Det var grenser. Gud har skapt avgrensninger for oss, fordi det er til det beste for oss. Vi er ment til å jobbe og hvile. Vi er ment til å ha disse avgrensningene. Det er ikke noe som kom av syndefallet, men det var ment sånn. Hvilke avgrensninger er gode for oss? Se forskjellig ut fra person til person. Det kan være personligheter, det kan være forskjellig kapasitet, det kan være helse. Og så har jeg lyst til å si at det med sammenligning, at vi kan veldig lett sammenligne oss med hverandre her, og vi kan føle på at vi ikke gjør nok. Vi kan føle på at vi gjør for lite. Vi er veldig flinke til å sammenligne andres utside med vår innside. Det vi kjenner på innsida sammenligner vi med det vi ser i det ytre. Og da er vi dømt til å mislykkes. Og så har jeg også lyst til å si at vi kan ikke ta vekk evangeliets mysterier. Det er noen ting rundt disse tingene her i forhold til sykdom, i forhold til slitenhet, i forhold til, vi har stilt spørsmålet, hvorfor er det så mange slitne blant oss? Hvorfor er det så mange syke? Vi ønsker å se mer helbredelser, vi ønsker å se alle disse tingene her. Men så er det også noe i evangeliets mysterie som vi ikke klarer helt å skjønne. Og vi er ikke ment til å forstå det. Gud har ikke åpenbart det for oss. Derfor må vi være litt forsiktige hva vi tenker rundt dette med for eksempel sykdom. Mangel på helbredelse, er det mangel på Guds kraft? Er det sånn at Gud ikke er like nær? Det er noen ting her som jeg tror er viktig at vi tenker gjennom. Fordi det skaper noe i hva vi sier. Og det sitter sikkert mange her inne som har opplevd sårende kommentarer rundt dette. Rundt sykdom, for eksempel. Jeg tror
er at vi kan ikke belage Guds kraft på om man syk eller frisk. Jeg tror Guds kraft så mye. Og vi trenger, vi skal fortsatt be for syke, vi skal fortsatt lengte etter helbredelser og lengte etter mer av Guds kraft i livene våre. Men Guds kraft mer enn helbredelser. Guds kraft kan handle om å ta et viktig og godt valg i hverdagen som gir Gud ære. En sørafrikansk forkynner som jeg kjenner til står i veldig mye helbredelser i Sør-Afrika. Selv så sitter han i rullestol. Det noen ting her vi ikke forstår. La oss ikke prøve å komme med et forenklet svar på det, fordi vi ikke forstår det. Fordi vi har så behov for å ha et svar. Vi må akseptere at evangeliet har et mysterium rundt seg. Disiplene offret livene sine for Jesus. De fleste disiplene ble martyrer. Det finnes mange kristne i mange land som opplever kanskje en mye større og høyere pris enn det vi opplever som kristne. Jeg tror at dette noe som gjør at mange ganger så føler vi at livene vi lever ikke koster nok. Spesielt hvis du sliten eller hvis du syk, så tror jeg det blir liggende over oss som en dårlig samvittighet for at vi ikke gjør nok. La deg bli møtt av Gud der du er. Følg og tjen Gud utifra der du er. Jeg har lyst til å avslutte med ordene Kyrie eleison. Jeg vet ikke med deg, men jeg har ofte sammenlignet det eller forbindt det med en synsbekjennelse. Kanskje fordi det ofte kommer rett etter en synsbekjennelse i den norske kirke. Men Kyrie eleison, miskunn deg over meg, jo hentet fra Markus 10, vers 46-52, om denne blinde mannen, Bartimeus, som ropte på Jesus. Det var et rop om helbredelse, ikke synsbekjennelse først og fremst. De kom til Jeriko, og da Jesus dro ut av byen sammen med disiplene og så en stor folkemengde, satt en blind mann ved veien og tigget. Han het Bartimeus, sønn av Timeus. Da han hørte at det var Jesus fra Nazaret som kom, satt han i å rope, «Jesus, du Davids sønn, miskunn deg over meg!» Mange snakket strengt i ham og ba om tie, men han ropte bare enda høyere, «Jesus, du Davids sønn, miskunn deg over meg!» Da stanset Jesus og sa, «Be ham komme hit!» De ropte på den blinde og sa til ham, «Vær ved godt mot, reis deg, han kaller på deg.» Man kastet kappen av seg og sprang opp og kom til Jesus. Jesus spurte, «Hva vil du at jeg skal gjøre for deg?» Den blinde svarte, «La meg få synet igjen.» Da sa Jesus til ham, «Gå du, din tro har frelst deg.» Straks kunne han se, og han fulgte Jesus på veien. Kanskje er det en bønn vi også trenger å rope ut. Like desperat som denne blinde mannen. Jesus, du Davids sønn, miskunn deg over meg. Gud ønsker å møte deg der du er. Og det som forundrer meg at veldig mange historier i Bibelen om hvor enten de spedalske, eller om de blinde, eller om de døve, det helt åpenbart hva som problemet. Men likevel så spør Jesus, hva vil du at jeg skal gjøre for deg? I fleste tilfeller så det jo liksom et dumt spørsmål å stille, for det var jo åpenbart. Jesus står foran deg og spør deg det samme. Hva vil du at jeg skal gjøre for deg?
Å leve I Guds kraft så mye større enn om man har krefter til det eller ikke. Guds kraft kan handle om Guds kraft inn I din hverdag, der du Så skal ikke dette sette opp mot hverandre I forhold til lengsel etter mer helbredelser, lengsel etter mer av energi og Guds kraft I livene våre. Men vi må holde det oppe, helheten. Så må vi få lov til å gå I det. Så kanskje trenger du å oppsøke forbønn etterpå, eller bringe dette til Gud I lovsangen, I tilbedelsen, at jeg ønsker din kraft, Gud. Kanskje trenger du visdom inn I en god rytme. Kanskje kjenner du på at du trenger å legge av deg en dårlig samvittighet. Kanskje trenger du å legge det ved korset, at du har hatt litt dårlig samvittighet fordi du ikke gjør nok for Gud. Så ønsker Gud å møte deg I det. Eller kanskje trenger du bare å rope som denne blinde mannen. Miskunn deg over meg, Jesus. Amen.